Det gjelder et alminnelig sang- og joikeforbud i det norske samfunn. For så vidt også i de andre vesteuropeiske samfunnene. Sånn at du kan bare synge og joike i konsertsalen. Men jeg har vært opptatt av å bringe joiken inn i andre rom. Nå skal jeg inn på den puben her, og så skal jeg joike litt. Og så blir det spennende å se hvordan folk reagerer. Du helvete låter slävelbasan. Skål! Det her blir jo også en erstatning for tapet mitt for reindrifta, fordi at det er det nærmeste jeg kan komme flokken. Det er sant, reinflokken er på vidda, og så møter jeg menneskeflokken her. Og det er jo også en erstatning, og det er heller ingen dårlig erstatning. Er det fint med det? Jeg heter Somben, Ande Zombie, og har vært joiker hele livet mitt. Og så etter hvert er jeg blitt jurist. Jeg har doktorgraden i juss. Og nå er jeg gjesteprofessor i Alaska. Og så er jeg på tur hjem til Sirma i Finnmark. Samiske rettigheter er nok så lett å fatte. Bare 3 rettigheter er det tale om. Retten til en fortid, retten til en nåtid, retten til en framtid. Bare päivi Storagärk. Kuhkäslän johtan. Olen doppe Alaskas. Puktaan tunnia talkas. Kun on hattaa mun jo ollut siarai ai päivä. Ja kihtän puhkaimin maattui käydä rääkitän. Outalle säin. Tiellä du skänka. Tradisjonelt så brukte man jo å skjenke seg til en annen fangst, litt fisk og sånne ting. Men for meg som er en moderne same, så kommer jeg med litt moderne gaver til seidien vår. Denne seidien, den har folket vårt tjent i lang, lang tid, kanskje i flere tusen år. Her har folk vært før og formulert viktige saker, både til seidien, men ved å gjøre det til seidien, så har man også gjort det for seg selv, og fått kanskje en dypere forståelse av det problemet man ønsker å få løst, hvis man kom hit med problemer, og ikke bare for å kjenne styrken som er her. Viosa ja no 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 na no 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 Noppe väldi maailmöllä pohtan stora ketkeluusa lu. Lasku rystottaa Tchaikovsky. Inna. Moi.
Mun nyt on vähän hilpa. No tämä on mun kalvaarallinen. Mun ju godt hyläsistä. Ikke me lähtsei. Ja. Ante leijän tallevuus on uutta kantasi. Muistan nyt sihkar, että näitä känsken jäädä, kolman jäädä jahkasi. Ja missä vierumilla, joo ehkä kirkustapna me monna kirkkusi. Ja puuholmus lävitä hirmaa häntä, kys, tjohkäsitpus. No aalunut. Ja jos siitä, kun ei huilaavasti siitä, kun ei tuon hermaa ja hannassa, että on mä muista tuntana, että ootan 12 orru viimma, viehkasitpus läpi kirkkusi. Aina on jo yksi tokonaan päällä. Ja täällä häntä tjormain junnain, aatjärun junnain, no eesuras ja äitjäs tähkäitsuri, pääräkalok. Kirkkusen pahpalin, jasks roksavel tuolla puokka herra syynne, kun mun suorakainen ja hiappainen mun tämän mun mannen taanu ja oudun pehti maan kuhkea ja mun viimapäivän ja mun taanu kesän ollut vähän taanu puolusta, kun tiukat ähpit ja no postit ajan. Täällä markkipein on täällä. Det är nog festmat också. Något till. Men det är mat i huvudsak. Vi var så fattiga, vi hade inte hus. Och vi brukade leja hus. Och då lejde vi hus till vintern och där i sjökanten där brukade vi också leja hus. Och sånt flyttade vi. Och han var god att känna märker och sådär. Och jag tänkte med det att det har blivit god fjällvin utav honom. Syns på en måte synd att han blek. Men så var jag rädd för att de skulle ödelägga gutterna mina. Jag hade 2 gutter. Att de skulle lära dem som djävulskap och alkohol och allt det där. Så därför torste jag inte och satsade på dem. Ja, jag är så glad för det. Där släpper han och söker om betalning några järven tar regna och kranglar med det där. Ja då. Vi har nog inte gett han jul någon gång. Jag kan inte huska att vi har gett vis till honom. Hvis man skulle för exempel förby allt någonting och så passa på att du måste göra det och det. Så då blir det nog lite annorlunda. Men sån har inte vi gjort med Andi i hvert fall. Och inte förresten de andra barnen heller. Lille Herman så pen når han går til skolen. Hånden den ganske ren, ansiktet som solen. Han kan si så pent god dag, bukke det ingen sak. Jeg kom i konfrontasjon med skolen, helt ifra første skoledag. Og det var en konfrontasjon som varte i nesten 9 fulle år. At jeg forstod skolen som et overgrep og var et veldig marginalt menneske her. Jeg fikk jo doktorgraden i 99.
Og jeg var den andre samen i historien som fikk det. Han som hadde fått doktorgraden før meg, hadde fått den for 360 år siden. Og det kan selvsagt fortelle at det er ikke for en flink fyr jeg nå som har fått doktorgraden. Men det kan også fortelle at det er ikke så hardt det har vært for de andre som har vært før meg, at ikke de har kommet seg igjennom utdanningssystemet. Nå er jeg spent, for her i den kjelleren her har jeg hatt min verste opplevelse på denne skolen her. Jeg var vel 9-10 år gammel. Under en inspeksjon av ryggsekkene til elevene i klasserommet viser det seg at jeg har mistet plastomslaget på meldingsboka mi. Og så blir jeg presset på det, at hvor er plastomslaget blitt av. Og så slippes ikke dette her spørsmålet. Og så gjentar jeg forklaringen min, og så blir jeg presset igjen på det. Og så blir jeg sint, sånn at jeg reiser meg opp og drar til rektoren min. Og så blir det friminutt. Alle slippes ut. Da tar han meg i øret, sånn, og så slår han hodet mitt i veggen. Og så sier han at nå blir det kjelleren på deg. Og så ville han ha en unnskyldning av meg. Og det fikk han aldri, så jeg satt her i 3 dager og tviholdt på den unnskyldningen. Rundt om i de samiske hjemmene så var man så redd for lensmann, prest og lærer at man ikke opponerte mot dem. Og jeg tror at jeg fikk en liten flik av den kaka med at det ikke ble reist en sak. Montal kentällä naamaista spellä, montal teos päässä nälki. Meillä on munkin ookot. Tällä viehkalahkalan shalki. Okta kuekte 3-4 mun kaljo päässä miettä. Okta kuekte 3-4. Täältä on klora kuei. Mun on jo pitkyyn fängsel. Tromsø kretsfengsel, tilbake til nullpunktet, stå over 3 kast. Tää spille joro rahkaa mun tallahka, että mun on kampueistit. Tällä käyn vihta. Okta kuekte 3-4 vihta. Te voitte. Jag var då dömt av pressen och av politi och massa folk till att det var den värsta terroristen i Norge. Så jag rømte till Kanada och blev adopterad i Kanada av 5 indianerstammer. Och jag var då på resa med pass som inte var mitt och i det hela tatt en falsk identitet med falska dokumenter. Jag følte att ikke bare Niljas, men alle sammen, vi som var her, var trengt opp i et hjørne. Og det var jo jeg som stod bak passet, og var også nokså sentral i organiseringen av selve reiseruten, og stake ut en reiserute som ikke ville være så risikabel. Blod er tykkere enn vann, og jeg syntes at
Myndighets-Norge på det tidspunktet hadde rotet det så mye til for seg selv, at jeg også sånn sett syntes at det var en helt legitim ting å medvirke til å være sentral i. Jeg har jo bedt om å få se denne her mappa mi som det hemmelige politiet har om meg. Men da fikk jeg til svar at det kunne jeg ikke få lov til å se fordi at det vil være en fare for rikets sikkerhet om jeg fikk tilgang til den. Det må vel mer være et uttrykk for rikets usikkerhet, tror jeg. Eller kanskje de rikes usikkerhet. Lihkupäivän todnjö, lihkupäivän todnjö, lihkupäivän rahtissamme, lihkupäivän todnjö. Etter hvert så kom det fram for meg da at det var veldig få jurister blant samene. Og så tenkte jeg at jeg kan bli en samisk jurist. Og da fikk jeg et livsfokus. Og da flyttet jeg til Oslo og begynte på juridisk fakultet der med blant annet masse pappagutter med hvit skjorte og slips, som var fra en helt annen verden. Jeg kom dit som en sint, ung, radikal same. Og mange av de pappaguttene fra Oslos juristverden, de hadde jo levd nok så beskyttet liv, sånn at når jeg fortalte dem om hvordan Norges undertrykkelseshistorie mot samene er, så var de nok så sjokkert og kjente seg overhodet ikke igjen i det Norge som var deres. Men jeg tror at vi slipte oss mot hverandre. Sånn at jeg fikk flyttet kanskje deres forståelse noen millimeter. Og jeg selv begynte å forstå at det var ikke bare sort og hvitt. At det ikke bare var at Norge likevel ikke var et ondskapens imperium. Og jeg var nok så naiv den gangen og trodde at jussens vei også er veien til rettferdigheten. Men jeg lærte jo etter hvert at det kanskje ikke alltid er sånn. Jeg har moret meg over at jeg har hørt en historie om en advokat som prosederer med rettferdighetsargumentasjon. Og dommeren vil jo ha framdrift i saken. Så sier han strengt til den advokaten at denne saken dreier seg ikke om rettferdighet. Altså at den dreier seg om noe sånn teknikaliteter. Så det er jeg tror at det er selve brennpunktet i dette spennet som er mellom rettferdighet og juss. Retten til en fortid er nok så lett å fatte. Bare 3 rettigheter er det tale om. Retten til å oppleve erindringene. Retten til å få respektere og verdsette dem. At også andre behandler erindringene med respekt. Retten til en nåtid er nok så lett å fatte. Bare 3 rettigheter er det tale om. Retten til å få leve i fred. Retten til å livnære seg. Retten til et liv i verdighet.
Retten til en framtid nok så lett å fatte. Bare 3 rettigheter det tale om. Retten til å få etterlate seg ekkoer. Og få vite at disse også vil kunne etterlate seg sine. Retten til å få ha håp og drømmer. Mia leie mig I godset. Tälle skjøttekker likbeint. Kakker tangent og mitt dagoesket. Det har jo bare det. Ja, det var det bare at dette en likebeint trekant. Jeg skjønte en likebeint. I hvert fall. Kanskje meg gjerkjær meg gå må jeg raka og gå litt eppelemmers. Men bare nå. Alla ihku. Ofta äkte. Det lät mun aini, men oukus ihku. On ikke noe vaipan, että on killen kähtsät. Eli månesin. Ja mun mest ei nauvan nohkan, niin mun tiitin, että mun fertin vielä maalit. Leipää ehkä hirma möst. Että mun nuppupäivä itsestä maalin den. We are really honored to have our visiting scholar, and it is my pleasure now to introduce Dr. Andre Sami Persson. Music is looked upon as a way of thinking, and joik as a way of thinking, and as a mirror of how people has been thinking in the past. Jeg nå her for å lære meg hvordan Alaskas urfolk tar vare på kulturen sin og videreutvikler den I en moderne sammenheng. Og så jeg her for å gi noe. Prøver å forelese om urfolkenes rettsfilosofi. Det viktig å ta seg selv høytidelig for det at det gir blant annet meningsretning I livet ditt, at du mener alvor med det du holder på med. Jeg blant de menneskene som tar seg selv høytidelig. Men jeg gjør det ved å ikke ta meg selv høytidelig. Det min måte å ta meg selv høytidelig på.
Var ikke det Sofia med lårene som sa alt du ser skyldes spagetti? Og så kan jo han Ende Zombie si alt du ser skyldes reinkjøtt. Humoren min er blitt ødelagt. Så jeg har fått sånn tørr humor, og jeg har vurdert om jeg skal saksøke staten for at humoren min er blitt ødelagt. Og jeg tenker at dette her med at jeg er tørr der andre tier. Det var koselig. Ikke verst å bli invitert til Oslo på symposium. Så jeg skal til sommeren til Oslo og holde innlegg om jussens betydning i retorikken. Det skal bli flott. Det her er jo kontorseidien min. Og den har jeg med meg for å ha en del av min egen verden med meg også rent fysisk når jeg er så langt hjemmefra. Og det er et lite sånn husalter, kunne vi kalle det. Den er omgitt av samenes hellige metall, messing. The mosquito. That's one of my favorites. The bear and then grasses too. I really liked your grasses once. Yes, this was a favorite in Alaska. Favorite. Mosquitoes are very popular here. Not really. Thank you. Det skal være rom for det samiske i det moderne. Her i Alaska så opplever jeg at man har en fleksibilitet på dette. Så jeg har det stort sett som en liten reinkalv. Jeg har det umerket.